senter. Innstillingen står på side nummer 33. Siste side skal brukes. I 4 punkter. I og med at Rømskog er hørt i dette her, så kan vi jo fortelle dere at de har behandlet det i hvert fall i formannskapet. Jeg tror de kanskje har det i kommunestyret i kveld, de også. Men de har i hvert fall gått for det forslaget som formannskapet har gått for. Er det behov for å si noe om dette her oppe nå, i forhold til innstillingen? Eller er vi... Ja, jeg kan jo si som det vi erfarer er jo at samhandlingsreformen skulle gi et tilbud til brukerne nærmere der bosted. Vi har jo deltatt i prosjektet på Nedre Romerike, og de har da funnet at de vil etablere 12 plasser i helsebygget. Vi fikk 700 000 til å ha et eget prosjekt for å se på utredning vedrørende et lokalmedisinsenter her, som vi mener vil gi et tilbud til brukerne nær hjemme, og som vil være et alternativ til det som de har på Nedre. Dette på bakgrunn også av geografi og det at vi har bestemt å få føringer på at legevakten skal opprettholdes. Vi tror dette her er gunstig sak, og jeg har fått mange tilbakemeldinger fra representanter fra andre kommuner som ser at det vi har gjort det er gunstig og skulle kanskje ønske at de gjorde det selv. Så jeg tror at vi ved dette vedtaket klarer å videre utredning få frem noe som absolutt kan styrke helsetilbudet til innbyggerne i kommunen. Ordfører, det er viktig for oss som bor i Aurskog-Høland, for det handler om trygghet for enkeltmennesket. I formannskapet så spurte jeg om det var tatt noe initiativ fra kontakt med Sørum, for jeg vet at de var litt ute på hadde noen alternativer eller ikke hadde det. Vi har snakket med Sørum, og de har da sagt at de har ikke hatt noen utredning på dette. Dermed så føler de at, og har vel fattet et vedtak ut ifra noe politisk, om at de tiltrer tilbudet på Nedre Romerike. Vi var jo gjennom denne prosessen for noen år siden, med at det ble snakk om å eventuelt flytte legevakter fra Fjelklangen. Det var jo et unisont politikerinnspill den gangen om at vi ønsket å ha det her i vårt område, og dette har vi også luftet ut med samhandlingsfolka på Ahus, som også sier at det er greit at vi etablerer vårt eget her oppe. Når vi også har med Rømskog, så er det lang tid fra Trosterud på Rømskog hvis du skal på legevakta en kveld. Og ikke minst fra utlandet av vår egen kommune nå, så det har en viss betydning for tryggheten blant innbyggere våre å beholde dette her. Det er ikke flere på lista. Skal vi gå på innstillingen?